Hei sann, mitt navn er Benjamin Normann Skjenstad, og jeg er sisteårs masterstudent på NTNU Gjøvik. Jeg skal i denne videoen prøve å kjapt presentere masterprosjektet mitt, såkalt Exerski, som er gamification av pendulum-related exercises. Kort fortalt er et VR-spill hvor du har mulighet til å gå på ski, som er designet for rehabiliteringspasienter og folk med nedsatt bevegelsesmuligheter. Jeg skal i dag framvise en demo av prosjektet, med litt mer. Dette er et kjapt bilde av banen som pasienter eller spillere kan ta gå igjennom på ski, hvor de da begynner øverst til venstre der, markert, og kan ta bevege seg gjennom systemet. Systemet er designet så det kan enkelt ta og brukes på alle 3D-baner, og det er og kan ta og bli applied til et hvilket som helst 3D-bane på antageligvis et kvarter til 20 minutter med finjusteringer. Systemet jeg har designet er hovedsakelig bevegelsesmuligheter i en skiakt som kopierer ski, hvor en spiller tar og beveger håndkontrollere, i mitt tilfelle Vive-kontrollere, men kan også brukes andre bevegelseskontrollere, bakover, nedover og bakover i en skiaktig bevegelse, for å så bevege seg gjennom et system eller en verden. Jeg skal her ta og vise en kjapp video av dette i en demonstrasjon. Jeg kan ta spole litt her. Som dere ser øverst venstre her, så er det da et klipp av meg som beveger hendene mine nedover og bakover, for å så bevege karakteren min framover. Karakteren beveger seg langs en bane som er lagd av meg, og vil og spilleren må da så rotere seg for å ta følge med verden. I høy aksessibilitet-modus så tar spillet og assisterer i rotasjonen, som gjør at det også er vennlig for rullestolbrukere, som jeg skal vise etterpå. Sekund her. Beklager litt dårlig framerate i denne videoen her. Jeg sleit litt med. Men som du ser her, så kan du også som sittende ta og bevege spilleren gjennom lignende system. Her vil da kameraet rotere seg selv. Spillet har høy mulighet for å tilpasse enhver spiller under bruk, og kan ta laste inn tilpasninger basert på enhver spiller. Dette er live nå i systemet mitt. De røde objektene her er banen som spilleren beveger seg gjennom. Den pleier normalt å være usynlig, men det er bare vist her for demonstrasjonsmuligheter. På høyre siden her skal dere se alle alternativene en potensielt kontrollør, ansatt eller lignende kan ta og stille på under spilling for å assistere en spiller. Den kan da gjøre slik at høyre armen tar og gir mer kraft ved i tilfelle for eksempel at den høyre armen til en spiller har noe nedsatt bevegelsesevne, så kan spillet kompensere for å gi spilleren bedre spill, en bedre spillopplevelse. Spillet tar også støtter, og det går sånn å spille dette spillet med kun én arm også, hvis det er ønskelig, ved å da skru opp hastigheten, som ses på høyre siden her, til mye høyere nivå. Spillet har også muligheten til å tracke spillerens bevegelse og diverse statistikk som kan ta framvises på skjerm. Denne statistikken kan da brukes for enklere tilpassing av spillet til de individuelle brukerne. Dette her er da måling av hastighetene til de forskjellige kontrollerne, som gjør at hver kontrollør kan ta og justere spille mer jevnt for å gi en bedre spillopplevelse til spilleren. Om det er spørsmål til denne videoen eller det dere så i dag, feedback, muligheter eller lignende, så er det bare å kontakte meg på disse e-postadressene her.
Jeg kan også kontaktes om det er interesse for potensielle demoer av spillet. Jeg kan ta reise rundt med dette, eller dere kan også få tilsendt en demoversjon over e-post i nærheten av slutten av april. Jeg vil gjerne høre fra personer som har interesse i å bruke dette systemet, eller har feedback. Takk.